Hei og velkommen til Pelskledd potepodd denne gangen. Det vil si at tema I dag pelsstell, noe hverken Gerd eller jeg kjempegod på. Vi har hunder som krever minimalt. Jeg utdannet frisør, men jeg har valgt en rase som ikke krever alt for mye, og det en grunn til det. Jeg synes ikke det så festlig å både stelle menneskehoder og de firebente pelshundene. Vi har fått finfint besøk. Velkommen, Camilla Sundfjord Stornes fra Camillas hundevelvære. Jo, takk. I Kristiansand, ikke sant? Ja. Ja. Og Jorunn Almedal Gunnrosen fra Curly Hundesalong I Øvrebø. Takk skal du ha. Kanskje du kan starte, Camilla, med å introdusere deg selv? Ja, jeg heter Camilla, jeg 28 år, nå måtte jeg faktisk tenke litt. Jeg holder til I Kristiansand og har Camillas hundevelvære. Mm-hmm. Jeg har tatt utdannelse I Horten, Norges hundefrisørskole. Det faktisk første skolen som I Norge. Før måtte du til Danmark eller Sverige for å få utdannelse. Hvor lang var den utdannelsen? Ett år. Ett år, ja. Mm-hmm. Da dro du bort en gang I måneden på skole, og så hadde du 100 klippetimer hjemme. Nok å holde på med. Ja. Ellers så har jeg en puddel selv, mm-hmm. og aktiv I Røde Kors, og holder litt kurser I besøkssend med hunden med de. Driver du med andre ting med hunden din? Ja, vi konkurrerer litt I rallylydighet. Det det, ja. Ja, ellers vi rundt på litt forskjellige kurser, og mye, mye skøyhund. Ja, så bra. Og så kan du fortelle litt om deg, Jorunn? Ja, jeg har jo ingen utdannelse som Camilla. Jeg driver bare en liten hundesalong hjemme. Mm. Jeg bor hjemme med mann og to sønner. Og 5 hunder. Jeg har 3 pudler selv, en kinesisk nakenhund og en flat-coated. Min interesse for både å klippe hunden, det kom vel, jeg har egentlig alltid hatt lyst på puddel. Mm-hmm. Og når jeg fikk min egen puddel, så ønsket jeg å lære å klippe selv. Så jeg har tatt litt kurs og blitt opplært av oppdretter og sånn. Og så har jeg egentlig tilegnet meg mye kunnskap om pelsstell selv. Driver dere noe? Dere konkurrenter? Dere samarbeidspartnere, eller hva? Nei, første gang jeg møtte Jorunn var fordi jeg trengte hjelp med min egen hund, fordi jeg skulle på utstilling. Ja. Så hvis jeg skal på utstilling med min hund, så ringer jeg til Jorunn og sier at nå trenger jeg hjelp her. Og hvis jeg har noen kunder som tenker å dra på utstilling med puddelen sin, så sender jeg de til Jorunn. Ja, for du klipper ikke... Jeg klipper mest til hverdags. Ja. Og så har jeg en del nappehunder og sånne ting, så... Akkurat, spennende. Vi utfyller hverandre litt da. Ja, vi gjør det. Så bra. Der kommer vi jo litt tilbake til noen spørsmål også. Ja, nå jeg allerede fullt av spørsmål. Ja. Jeg sa tidligere at jeg ikke hadde så mange spørsmål, for jeg hadde ikke peiling. Men du vil ikke klippe når du skal på utstilling, Camilla? Nei, det krever ganske mye å klippe til en utstilling. Du skal vite linjer på hunden, du skal vite litt oppdrette, du skal klippe frem det dommeren vil se. Ja. Og hvis du da ikke helt kjenner til alle linjer og sånne ting, ja. Så kan du gjøre litt feil. Ja. Og da blir det fort din egen skyld, eller frisørens skyld da. Ja. Men det skal også sies, det opp til flere måter å klippe en puddel på, bare for å si det, det ikke det? Jo, en hel haug. Hvor mange, for det har vel noe bestemt? Det flere rummer. Typer frityrer som godkjent for utstilling. Det jo mye løveklipp og kontinental som de bruker I dag. Nå det flere og flere som kommer inn I en toalette 60. Det med litt mer stram klipp da. Ok. Hva kalte du det? Toalette 60? T60 kaller vi han gjerne okay. for, men han da toalette 60. Ok. Ja. Noen kaller det også for en sportsklipp. Ok. Du har en moderne utgave av T60, ja. Så mange går I dag. Ja. Flere og flere egentlig. Jeg kjenner det at selv med frisørutdannelsen så hadde nok ikke jeg klart en puddelklipp. Det kjenner jeg. Det fordi du hadde sluttet med nakken. Ja. Da hadde du sett rart ut. Ja, det tatt maskina. Men du sier jo, Jon, at deg og deg type frisyrene godkjent for utstilling. Mm. Betyr det at hvis jeg hadde hatt en puddel, så måtte jeg ha klippet den på en spesiell måte hvis jeg skulle på utstilling? Det som kravet på utstilling, det jo at du må ha minimum 5 cm med pels for at pelsen skal bli bedømt. Og hvis de har mindre enn det, så blir du gjerne diskvalifisert og... sendt ut. For det at en puddel skal jo ha, de skal jo ha den stålullpelsen, egentlig. Mm-hmm. Og det jo den vi vil få fram. Og det den som med på å holde pelsen oppe. Hvis du har jo sett den to av mine, ja.
hvis du tar Rigge da, som har inne i en kontinental, så har hun en veldig fin kåpe, som vi kaller det, det er vest og kåpe, det er litt sånn råge, hvor hun har mye av den strukturpelsen som hjelper å holde frisyren der den skal være. Mm. Mm. Og hvis de mangler det og sånn, så har de gjerne for myk pels. Det er jo det som er litt deilig med de pudlene, at de har veldig myk pels. Ja, det er jo det. Men det synes ikke dommerne, altså, de skal være litt sånn. Jo, de vil jo gjerne at de skal være godt pelset. Ja, de skal, ja, ja. Vil jo helst ikke ha de sånn moderne klipp som Camilla nevnte her i sted. Men det er jo flere og flere som stiller i det, men så lenge du har minimum 5 cm i spesielt nakkepartiet. Ja, for det er jo ikke over hele hånden når du ser minimum 5 cm. Nei, for det er jo barbert enkelte steder. Ja, ja. Kontinentalen er jo barbert. Mm. Men det er spesielt nakkepartiet da. Så skal du ha minimum 5 cm for å bli bedømt i ringen. Det er lang planlegging når du skal på utstilling. For det må gro langt nok på de forskjellige stedene. Også. Men ja, du klipper jo ikke hver dag, men du har noe pelsstell hver eneste dag på de hundene dine. Ikke på mine. De har jeg ikke pelsstell hver dag. Du skal bade minimum en gang i uka hvis du har utstillingshund. Ok. Minimum en gang i uka, og kommer det floger som gjerne er, de begynner gjerne i 9 måneders alder opp, så må du holde flogene borte. Og da bruker du gjerne noe spray som er med på å løsne flogene. Du skal aldri gå inn og skjære i flogene, for eksempel, eller bruke saks. Men det kan vi jo komme tilbake igjen litt når vi kommer innom det med, vi skal nå fritte dere mer for litt pelsinformasjon her. Camilla, hvilke type kunder og altså, er det hverdagshunder? Er det utstillingshund? Hva er det dere har mest av? Nå fortalte du jo akkurat at du sender jo gjerne utstillingshundene over til Jorunn. Men hva er det dere har aller, aller mest av? Våre spørsler. Akkurat nå så er det veldig populært med sånn ikke-røytende hunder. Forskjellige, ja, doodler, cobberdog, ja. Cavapoo. Så jeg merker at det er blitt mye sånne hunder som krever ganske mye pelsstell og mye klipp. Så, men hvordan steller du den type pels? Derfor, jeg har jo ikke vært borte i noen av disse her. Nei, men der er det jo ikke noe 5 cm, for de skal jo ikke på utstilling. Men må du greie dem? Er det en spesiell struktur på? Altså, hva kreves egentlig? For du sa jo akkurat at det er en litt sånn krevende pels. Det er litt forskjellig hva slags pels de får. Mm-hmm. Noen har noe som heter flispels, andre har mer puddelaktig pels. Det er jo blanding mellom to pelstyper, så det er litt forskjellig hvilken linjer og hva du får. Men alle disse krever hvertfall at de skal børstes, og alle krever klipp. Ofte hver fjerde måned. Hønes de også, eller? Er jeg langt ut på jordet nå? Jo, når jeg har de inne på salongen, så klipper jeg de, jeg vasker de, og jeg føner de. Ja. Så klipper jeg klør. Ja. Og noen trenger å nappes i ørene. Fordi det vokser like mye hår inni ørene som det vokser på utsiden. Ja. For det var akkurat det jeg skulle til å spørre om. Der har vi jo deg og Jorunn, som du gjerne kan svare på. Hva slags tjeneste er det, både klipp, er det vask, er det stell, er det føning, er det klør? Hva gjør dere? Det er jo egentlig alt det du nevnte nå. Mm. Mm. Og så er det er jo ikke alle som vil ha klipp. Det er det bare bad og føn, og så er det noen som bare vil ha klipp, og så er det noen som bare vil klippe klørene. Så, det er veldig mye forskjellig da, men Camilla har jo mye mer av det enn det jeg har. Nå har jo hun drevet lenger, og som hun sier, hun sender mye utstillingshunder til meg, så det er jo mye det jeg har hatt da. Men har du mye pudler, eller har du også mye andre utstillingshunder? Nei, nå har jeg bare hatt pudler til nå, men jeg kan jo klippe både kinesisk nakenhund og flett til utstilling. Ja. Napping av pels. Ja. Det er jeg litt nysgjerrig på. Kanskje du har vært borte i det, Gerd? Men jeg har sett på, og det var nok på meg. Men de sier jo at napping er en egen kunst. Ja, en døende kunst, sier de. For det lurer på, hva er det? Hva gjør man? Altså, det må jo være ganske krevende for hendene, fingrene. Ja, jeg vil si at napping er noe av det tyngste i frisøryrket. Mm. Det er noe som krever mest av kroppen. Minst slitage på utstyr, da. Så, sånn sett så er det ikke så mye kostnader. Men det er veldig tungt på kroppen. Mm. Nappehunder har jo en pels som etter hvert dør, og som skal av. Og der hjelper vi med å ta den av med å enten bruke en nappekniv eller fingrene. Mye fingre. Og mange tror at oi, det å nappe gjør veldig vondt. Stakkars hunden. Men mange av de Jack Russellene som jeg har inne til napping, de legger seg ned og sover mens jeg holder på å nappe dem. Så vondt er det.
Da var det ikke så gærent. Det bare ser ut som det står og ja. Lugger det. Og det er løst. Ja, men er det, altså de blir jo som de blir rotte på seg, det er jo ikke noe form når en napper en hund. Jo, masse. Ja, men hvis du napper en snauser da, for eksempel, ja. De skal jo ha skjørter, og de skal være kortere på ørene, og det er masse å tenke på det. Ja, men napper du mindre på enkelte steder enn på andre da? Ja, det gjør det. Sånn som på toppen av hodet på en snauser, så skal de være nesten helt gjennomsiktige. Så ja. Da napper du masse på toppen, og så sparer du mer på bryst, for eksempel, for å få mer bryst på hunden. Ja. Så du former det du vil ha mer av med å nappe mindre en plass, for eksempel. Den var ny for oss. Ja, men det er litt interessant, for da kan du jo lure dommeren litt med hvordan det ser ut. Ja, den altså, du har jo blant annet en rase, Jeanette, som det er ikke så lett å lyve om de har hvordan brystkassa er, for å si det sånn. Nei, vi med pelshunder har en fordel der. Du kan jukse ganske mye. Og selv om de sier at de skal kjenne på hunden, så er det jo alltid første inntrykket. Ja. Mm. Og det er jo som Camilla sa i sted, hvis ikke du former, sånn som puddel da, som jeg klipper, så hvis ikke du har riktig frisyre, mm. og fremhever de riktige tingene, så kan du gå på høy hud. For det at dommeren får et feil inntrykk av hunden. Ja. Men du kan kanskje også, hvis du ikke er så vant med å klippe da, eller kan klippe for eksempel puddel, så kan du klippe det feil, og så fremhever du heller det som kjempedårlig på hunden. Det er jo derfor jeg sender min til jorden, så jeg slipper å klippe stykker hunden min. Jeg har hørt om flere hundefrisører som ikke vil klippe hvis det er utstillingshunder. Og det er mange at de fleste som går på utstilling med sånne hunder lærer seg det selv. Så, det hørtes litt behagelig å bare sende de opp til jorden, også, tenker jeg. Men står de i bedømmelsen å få en klipp det er tatt? Nei. Det er sjeldent. Ja. De skal jo alltid kjenne på hunden, så de kan jo kjenne det som er under pelsen. Ja. Men hvis klippen er feil, så... Jeg har aldri opplevd på mine at det har blitt kommentert, og jeg tror ikke det er ofte det blir kommentert at klippen er feil. Det har skjedd, men det er ikke ofte. Jeg har fått den kommentaren på min engang. Du har fått den, ja. Ja. Jeg hadde klippet den sånn så for lang ut, så da... Har du klippet den selv, da? Nei. Å, nei. Heldigvis. Ja. Men tar dere imot alle type hunder og pelstyper, eller er det noe dere absolutt ikke gjør? Noen type lang, kort klipp? Nei, nå har jo jeg bare hatt pudler inne, så... Men i utgangspunkt så tar jeg vel imot det meste. Mm. Mm. Du og Camilla? Ja. Det er ikke noe sånn, nei, det er for mye krøll. Du har alltid hunder du trives bedre med, og en andre, det er alltid sånn, men jeg tar inn alt. Ja. Unntatt utstillingen, sender jeg til jorden. Ja, det er det til meg. Ja. Hvorfor har du valgt å bli hundefrisør? Jeg hadde jo en stund der jeg trengte mer jobb, og så jobber jeg 50% på grunn av sykdom selv. Og så tenkte jeg, hva kan du jobbe med som inneholder dyr og hund? Mm. For det er liksom min største interesse. Ja. Så søkte jeg litt på nettet og tenkte, det må jo finnes et eller annet man kan jobbe med. Og så når jeg søkte rundt da, så kom det hundefrisørskole i Horten. Jeg tenkte, ja, det kan jeg sende din mail og høre i hvert fall, det er ikke sikkert jeg kommer inn. Og så gikk det en uke, og så hadde jeg kommet inn der. Så det var liksom tilfeldig. Ja, og du, Jorunn, hva er det nettopp på grunn av at du er jo oppdretter, men også er det litt sånn som du nevnte på tidligere, at man lærer seg å klippe selv, i stedet for å måtte spørre andre, altså i og med at du har opp til flere hunder, er det der interessen din har kommet, at du måtte begynne? Det var nok det at jeg hadde lyst til å lære det selv, og så er det noe med det at når du skal klippe puddel, så er det en god... Eller det er viktig å være visuell. Mm. Og hvis ikke du er visuell, så klarer du ikke å klippe linjene. Mm. Nei. Mm. Og det har jeg jo fått tilbakemeldinger på, at jeg klarer, og dermed så har jeg lyst til å tilegne meg mer kunnskap om det å klippe pudler. Mm. Så jeg er kjempetøklig mye for at Camilla videre sender, for det at all trening er jo kjempepositiv for min del. Mm. Et lite spørsmål til deg, Camilla. Hvordan avgjør du de ulike rasene, og hvordan du skal klippe? Da, for at du klipper jo ikke alle hundene og alle rasene likt. Jeg pleier ofte, hvis det kommer en ny rase som jeg ikke har hatt med før, nå har jeg vært borte ganske mye siden jeg har holdt på det stund, men hvis det er en ny rase, så søker han opp på nett, og gjerne et utstillingsbilde da, og ser hvordan de faktisk skal se ut på utstilling. Så selv om eier da ønsker en hverdagsklipp, så går det an å klippe en kortere versjon av utstillingsklippen da. Ja. For da, de fleste hunder har en klipp av en grunn. Det er som regel en grunn til at de blir klippet akkurat den måten. Mm. Men når det sier klipp, så tenker jeg saks. Men står det heller med sånn en
maskin som blir 3 centimeter over det hele? Eller hva? Hos meg blir det mye maskin. Ja, med sånn en som en har til sønner. Skal du ha 3 eller 2 centimeter? Som regel litt, ja. Som regel så blir det mye barbering og så litt klipping. Ja. For det mange ønsker å ha det praktisk, og de ønsker å ikke levere inn så ofte. Det, jo, det koster jo en del penger å levere inn hunden. Ja. Så det jo greit å slippe å gjøre det en gang i måneden. Ja, hos meg blir det bare saks. Du står bare med saks. Utenom kontinental, ja. Ansikt og pote, da blir jo klippet med maskin. Eller så klipper. Ja, for det er helt ned til svoret. Ja, det er helt inn. Eller skinnet som det er. Helt ned til skinnet. Men jeg kan bare tenke meg, bare tenke på noen av de jeg har hjemme. Hvor lenge de må de stå stille til du har fått klippet de? Når det gjelder pudel, så er jo det noen timer. Ja. Det kommer an på om de er ferdig børsta når de kommer. Og så er det jo bad, og så er det jo blås og føn etterpå, og så er det klipp. Så det blir gjerne. Den siste hadde stå 3 timer, og da var jeg egentlig ikke helt ferdig. Det var en liten. Men hunden, de står der. Ja, men de blir slitne. Ja. Så hvis du skal ta hele stellet, så er det lurt å ha en pause innimellom, at de kan få lov å bevege seg og gå på do og sånn, og så før vi tar det inn igjen på bordet. Mm. Men dette er fordi de er vant til det fra de er små? Det er jo ikke alle som blir lært opp til det fra de er små, og det er jo en liten, det er jo ikke noe problem sånn sett, men det er jo mye lettere hvis eieren har vært flink til å trene hunden til å stå på bord over lengre tid og bli vant til å bli håndtert både i snute og poter og der det måtte være. Så det er jo absolutt en fordel for oss. Men vi får det som regel til. Det gjør Camilla jo. Vi har våre teker. Ja, jeg må spørre deg om en som en sånn frisør, Camilla. Ja. Har du vært borte i, jeg vet ikke om du bruker det, om du bruker sko på maskina di, gjør du det? Som forlenger? Ja. Ja. Jeg bruker det i dag. Har du opplevd, for jeg har ikke opplevd det, men jeg har sett det som frisør, at den skoen har, eller forlengeren, har dette, ja. Har du vært borte i det? Ja, eller jeg har vært borte i hundeeiere som kommer inn og har prøvd å klippe selv. Og så, ofte når du har på en sånn forlenger, så har du et blad under som jeg klipper helt inn til skinnet. Ja. Fordi de er skarpest. Men du snakker det nå om, sånn som jeg snakker om. Ja, maskin, ja. Maskin. Sånn en forlenger du kan velge. Sånn at du får det enda lenger. Ja. Er det hvis den døtter av? Mm. Da skjønner jeg hva det er snakk om. Da får du et veldig, veldig hakk. Jep. Helt inn. Det gjør du på gutter. Mm. Ja. Ja. Så jeg har en del kunder som kommer inn som har klitt litt selv, og som kommer inn og spør om jeg kan fikse litt, fordi den har falt av. Det er ikke lett å rette opp den. Nei. Det er litt vanskelig, ja. Men vi jukser det til på en annen måte. Det pleier å gå seg til. Ja. Hvordan avgjøres de ulike rase? Altså, jeg tenker sånn som en cocker spaniel. Det er jeg litt spent på. Cocker spaniel, de har jo veldig, hva kaller man, buksesleng? Ja. Ja? Skjørter. Skjørter, ja. Det er ikke så lett å klippe. Eller det tror ikke jeg er lett å klippe, da, for de er jo ganske skrella sånn ellers på kroppen, og så skal de ha vanvittig mye pels nede. Ja, nå har jeg mest hverdagsklipp, og veldig mange vil ha disse vekk, disse buksbeinene. Ja. Fordi det samler seg masse sand og skau, og alt havner opp i disse buksbeinene. Mm. Så det er en del som har litt lengt på de, altså som jeg har sagt før, at vi klipper en utstillingsklipp bare kortere da. Ja. Og du korter inn en del sånn at det blir enklere for eier å holde og... Mm. Sånn i forhold til de kundene dere har, det kan ikke bare være lett å, vi snakker levende individer her. Noen er kanskje kjempehappy, vanskelig å få til å stå stille, og akkurat det som du snakket om, Jorunn. Mm. Men det er når dere får kanskje noen som er litt engstelige, som synes det er skummelt. Jeg bruker min egen hund en del. Jeg har alltid med min egen hund på jobb. Han er en ganske behagelig sjel. Og av og til hvis jeg har inne valper som synes det er litt ekkelt, så setter jeg han på bordet opp sammen med de. Så legger han seg ned og sover ved siden av de. Så får de en god opplevelse med at bordet, det er helt greit. Så interessant. Det hjelper godt med andre. Og han, ellers så ligger han i et bur på salongen, og så ligger han der og sover. Ja. Og jeg hadde en stund der han fikk kennelhoste og måtte være hjemme, og jeg merket godt på hundene at han ikke var der. Mm. Jeg hadde mye mer urolige hunder når han ikke var med meg på jobb. Man bruker alle hjelpemidler man har. Ja. Ja, men jeg synes det er interessant, fordi jeg må innrømme at jeg har aldri vært på en hundefrisørsalong noen gang.
Jeg synes det litt sånn, og det det sikkert mange andre som heller ikke har, og jeg synes det litt interessant å høre hvordan dere jobber. Det jo viktig, altså, på de som usikre, det jo viktig å bruke tid på de. Mm. Og så får en heller bruke litt ekstra tid på stedet, for det viktig å gjøre de trygge i den situasjonen de i, enn at den bare skal haste av gårde og bli ferdig. Så selv de som kanskje har hunder med litt ekstra utfordringer, kan også komme til dere, og er velkommen til dere, og man kan være trygg på at dere bruker litt god tid på de, og kanskje prate med en eier som synes det også litt ekkelt, for de vet at man har litt bagasje med seg. Jeg pleier å si til valpeeiere at de må gjerne komme innom en tur. Altså, det jo selv med en melding og spør om du kan komme innom, så er det alltid greit å komme innom og gå en runde og se litt på bordet. Og for det også har jeg lurt litt på, ønsker dere eller pleier dere å ha med eierne til hunden når de står og steller hunden, eller ønsker dere å stå alene med hunden og jobbe i fred? Jeg var nok så enig der, kanskje, at vi ønsker egentlig å stå i fred, for veldig mange av hundene reagerer annerledes når eier til stede. Det blir som unger når du sender i barnehagen, ja, de er mye snillere når de er alene. Ja, det er det. Så vi er nok så enige der begge to, at vi foretrekker at eier bare leverer hunden og henter når han ferdig. Ofte med valpene så eier der litt grann til å begynne med, bare for å se, jeg skjønner jo det, du leverer jo hunden din til noen du ikke kjenner, som ikke du har møtt før. Jeg skjønner godt at de vil se hvordan de har det der, og hvordan de behandler hunden de sin, altså det er ingen problem. Men som regel, det tar jo litt tid, så å sitte der hele tiden kan jo både være kjedelig og unødvendig. Så de fleste går og finner på noe annet mens jeg klipper hunden. Ja. Men der bruker en del sånn stesj og spray og dings når der skal børste de fine. Ikke flere ord. Men det jo ikke lov når de på utstilling. Da det kun vann. Da det kun vann. Og vi tilsetter jo ikke vann i puddelpels, for eksempel. Nei. Da blir det jo bare krøller. De skal jo ikke ha krøller. Så da har de ingenting? Da har vi ingenting. Bare en børste eller sånn en... De laver... Vi tuperer litt, ja, med en sånn tuperingskamp for å få toppen da. Men ellers så skal de i utgangspunkt ikke bruke noen ting. Det jo alltid unntak at det noen som gjør det, men i utgangspunktet så er det ikke lov her i Norge. Nei, de sier jo det, og av og til så legger man merke til at det litt sånn hvitt pulver på gulvet i enkelte kroger av utstillingssalene. Og jeg tror ikke det kokain, for eksempel. Nei, det er tvil. Og siden det bare ofte å bruke vann, så tenker jeg at det kanskje noen har noe annet på her. Jeg vet jo ikke hva dette er en gang. Men, det er gjerne talkum. Eller kanskje ikke du skal gi folk tips. Jeg har aldri brukt det selv, så jeg vet ikke om du vet noe. Jeg vet det er noen som bruker det på terrier og sånt for å få beinhår til å stå bedre opp. Og bedre struktur på pelsen. Ok. Men en ting til, som jeg kom på helt nå, jeg har vært på skautur med en som har de pul i, opp til flere av de. Det er jo sånn dreads. Og jeg tenkte, i all verden, altså her må du bruke sinnssykt mye tid for å lave deg, og så vanvittig uhamskelig å ha meg i skauen. For de tror jo med seg alt av blåbærlyng og kongler og vet ikke hva som festet seg i den der. Og så hadde vi da et stort problem, for jeg hadde med meg finnen. Og han gikk og så rett inn i denne rumpa med de der dreadsene. Og han så jo moppen hjemme. Og han kunne jo ikke greie å lavere enn å gi et lite bit av og til. Får dere inn de med sånn, heider du dreads på hunder? Ja, de gjør det. Jeg har fått advarsel fra skolen at hvis du får inn en sånn, så må du sette av hele dagen, for det å bade og føne en sånn hund er visst noe av det tyngste du kan ha. Men jeg har ikke hatt inn sånn enda. Ikke prøvd. Ja, men er det ikke bare å... Du må jo tørke en og en dreads. Ja, det kan jeg. Først bade det, og så må du tørke en og en. Ja. Og det er jo som ull, sant? Du tørker ganske sent. Så hvis ikke så råtner det. På hver sånn dreads er ganske tjukk pakka med pels. Nå har jeg ikke prøvd selv enda, men jeg har fått advart om at det er mye jobb. Jeg har vært borte på mennesker, faktisk. Ja, det er sikkert noe av det samme. Ja. Jo, men når de har satt de, så når de er der, så de tar jo ikke de ut hver gang de vasker dem. De er der jo. Og det er derfor du må tørke ganske godt, for det blir liksom som Camilla sier, hvis du ikke tørker deg godt nok, så vil jeg tro at det er fortsatt fuktig helt i midten av kjernen av den dreadsen, og der vil det kanskje begynne å myggene. Og de lukter hund, både det sånn. Ja, det vil jeg tro. Ja. Så de har du ikke fått enda? Nei, sånn har jeg ikke fått enda, heldigvis. Men jeg synes de har kul pels da, de er litt kule. Ja. Men det er en grunn til at de ikke har det. Ja. Det hadde jeg hadde barbert det. Altså, det er jo fryktelig mye jobb. Men
de sånn? Kommer de ut sånn, eller lager de sånn? Jeg har sett valp. Og... Nei, de blir ikke født med dreads. Nei, og valpene har et ganske vanlig pels, og så blir det mer og mer dreads etter hvert. Ja. Nettopp, og akkurat det jeg ville frem til. Fordi at jeg har sett som valp jeg også, men de er ganske sånn, hva skal jeg si, litt sånn ullete, tovete, sånn at det blir naturlig for de å bli litt, begynne å klumpe seg. Ja, og de her skal visst beskytte mot et eller annet, det har vært en eller annen type jakthund eller hva. Det er egentlig en geter, ja. Hvis ikke jeg husker veldig feil. For jeg tenkte at hvis jeg får sove i gang, så vil jeg ha en sånn ente og gjette meg, for de er de kule. De har tenkt at det skal jeg ikke. Hverken sove eller de. Men derfor så tror jeg, det kan godt være at noen sier at nå har du helt feil, men jeg tror det er en gjetter om. Ja. Vet i hvert fall at de dreadsene skal beskytte mot om det er bitt eller om det er skau eller hva det er for noe. De er i hvert fall laget for å beskytte hunden. Ja, du beskytter ikke mot skau, du tar med deg skauen hjem. Ja. Det er min erfaring. Men ja. Har dere noen generelle råd til hundeeiere for vedlikehold av pels mellom hvert besøk hos hundefrisøren, eller for de som har en hverdagshund med litt lang pels eller annen utfordring av pels? Jeg tenker at det viktigste er at du gjør noe. Det er det aller viktigste, det sier jeg alltid til mine kunder. Det er alltid bedre å gjøre noe enn å gjøre ingenting. Mm. Om du, sånn som hvis du har en hverdagshund som ikke skaper utstilling, hvis det kommer en flok, så kan du klippe den av. Mm. Det gjør ingenting for meg. Fikser det, det går greit. Det er mye bedre å ta den vekk enn å la den være der. Mm. Og spør frisøren om børster til din hund. Spør hvilken børster trenger min hund og min pels. Og hjelper gjerne med å finne det som passer. Mm. For det er ofte mye folk som lurer på mye og ikke har fått så mye informasjon om hva som trengs. Mm. Og uten som er utstillingshunder, da, så er det viktig å spørre om hjelp. For det, at det er jo ikke alt du får til selv. Og det er fort å gjøre feil, og det er fort å børste av pelsen og bli frustrert over floger og bare ta sakta fatt eller og sånn, og da tenker jeg, ta heller de der skrittene så spør om hjelp, for det at det koster så lite. Mm-hmm. Og få det der tipset av de som kan det, enten om det er frisør eller oppdretter eller, ja, så tenker jeg det er viktig hvis du i hvert fall skal holde en hund i utstillingspels. Mm-hmm. Og begynn fra dag 1 du får hunden når den er valp. Og tilvendt. Størst og bad, og alt hunden skal gjennom av pelsstell. Ja. Begynn fra dag 1, for det er dårlig gjort mot hunden hvis du aldri har gjort noe, og så plutselig så skal man gjennom en frisørtime med alt det her. Og... Så og der, begynn fra dag 1 og gjør noe. Og der har jeg faktisk vært borte selv med vår rase, som krever egentlig så lite pelsdel, godt voksne, eller nesten voksne, 2 år gamle hunder som aldri har vært dusjet. Mm. Ikke det at det lukter så veldig mye, men jeg tenker når man først da skal dusje hunden, da blir jo, hva skal man si, en stor påkjenning, eller det er veldig uvant for dem, for at de har jo aldri dusje. Ja, ja, ja. Det blir jo en stressfaktor for dem. Ja. Mm. Og så tenker jeg også det er viktig å spørre oppdretter over hva de har gjort med valpene. Hvis du kjøper en pelshund, så vil jeg gjerne kjøpt av en oppdretter som har vendt hunden til litt pelsdel. Mm. For de lærer mye de første ukene. Sånn som når jeg kjøpte pudel, så hadde den allerede vært barbert 4 ganger på nesa, den hadde vært gjennom et stell, og vært med mora når den ble fønt og sånne ting. Så det er litt viktig at man tenker litt på det også. Mm. For det tenker oppdretter jeg, gjør mye. Ja, og jeg tenker det, Gerd, for når de skal til hundefrisør også, eller veterinæren, ikke minst, så kommer man med denne maskinen som faktisk lager ganske mye lyd. Mm. Mange synes det er skummelt når du skal rundt snuteparti, eller du skal rundt labber, altså det er jo, som jeg tenker at du sier, Camilla, at det er veldig fint å vende de til det. Ja, jeg pleier ofte å si, hvis ikke du har en maskin hjemme, så kanskje du har en elektrisk tannbørste da, så kan du begynne med den, og plassere den litt rundt på kroppen, og litt i fjeset på hunden og sånt. Noe som bråker litt, sånn at valpen blir vant med at det er lyder. Ja. Og så er det den vibrasjonen, den kan jo også være litt sånn ekkel, spesielt på potene, som at de trekker til seg poten da, når du skal barbere. Mm. Og da er det jo fort også, da er et feil skjer. Sånn at det er viktig som hos de gjør, altså, vende de til både lyd og vibrasjon i ansikt og poter. Jeg synes det kunne være utfordring å klippe bitte små barn, men her snakker vi jo også hunder som virkelig kan bevege seg på et bord. Både gå fremover og bakover og riste seg og gjøre alle mulige ting.
Hva gjør det i forhold til hunder med for eksempel hudproblemer, pelsproblemer? Er det noen spesielle utfordringer? Altså hvis dere får en hund som ikke tåler alt mulig av produkter, eller har kviser, eller ja. Jeg har alltid inne pelsprodukter for sensitiv hud, eller allergishampoer, sånn at hvis det hunder med spesielle behov, så kan jeg bruke dette. En del pelshunder også trenger litt kurer og balsam og forskjellig. Så det viktig å ha litt kunnskap om forskjellig pels, sånn at det, den pelsen man får inn for den pleien trenger. Nå stiller jeg sikkert et kjempedumt spørsmål, men jeg vet jo det. Vi mennesker bruker jo sjampo, vi bruker kurer, vi bruker balsam. Bruker man kur på hund nå? Gjør det. Jeg ser jo lite jeg kan om pelspleie på hund. Er på puddelpels da, så må du gjerne kure, for de har en sånn periode i livet hvor de blir veldig tørre i pelsen, for eksempel. Og da bruker vi kur. Hårkur. Ja. Gjerne med keratin eller biotin eller noen ting. Mm. Og så er det også en ting som folk ikke tenker på, at kastratpels, hunder som blir kastrert, der blir det ofte litt kluss med pelsen. Oh. Enten så kan du få veldig lite pels, eller veldig, veldig mye pels, og da også kan det være greit at pelsen får litt ekstra hjelp. Du kan også få litt matt pels, så da kan det være greit med litt ekstra produkter i pelsen. Mm. Det har ikke jeg tenkt på, ja. Har du gett? Nei, men pelset, det henger jo... Altså, hvis en hund har problemer med pels, så er jo en av grunnene kan jo være hormonelt. Mm. Så det er klart, når de blir kastrert, så er jo vi rett inn på hormonene igjen. Mm. Så jeg ble ikke overrasket. Nei, men det er mange hundeiere som blir litt overrasket over at når de har kastrert hunden sin. For det er mange som gjør det, og så plutselig så får hunden veldig mye mer pels. Jeg har vært borte i kastrert hund som fikk veldig lite pels. Ja, det også går an. Nesten som en sånn valp på magen, helt, det er bare skinn. Da, ja, det visste jeg var hormonelt på grunn av at de har fjernet. Ja. Men er det noe dere har lyst til å si eller oppfordre lytterne våre til i forhold til pels? Eller? Spør hvis man lurer på noe, og gjerne kom innom for et besøk for å få noen tips og råd og... Ja. Ta med valpen til frisøren før han skal der, egentlig. Så han får øvd seg litt. Ja. Og voksne hunden for den slags skyld også. Har dere noe Facebook hvor de kan følge dere? Ja, vi har vel det begge to. Min er jo Curly Hundesalong, og Camilla sine er Camillas hundevelvære. Så det er bare å trykke inn der og like. Skriv en melding hvis de lurer på noe. Ja, det er bare å sende melding. Ja, så bra. Tusen hjertelig takk for besøket, Camilla og Jorunn. Kjempehyggelig å ha dere med. Så håper jeg at lytterne har fått med seg noen tips, ideer på hvordan de kan vedlikeholde eller ta kontakt med dere. Takk for besøket. Tusen takk. Vi snakkes. Takk for at vi kom. Fotepodden, firbent prat, laget av ckakademiet.no.